Brekalo kom til Viking i 2021 på sommeren. Stang inn et mål mot Molde i debuten og måtte vel halte av banen etterpå på grunn av smerter i leggen og kunstgress og sånn. Var sur i fjor før sesongstart fordi Viking avslo et bud på han på rundt 15 og 20 millioner. Mente at Viking burde la han gå. Så hadde han snudd plutselig i mars-april, rundt sesongstart, så han signerte en ny kontrakt med Viking, selvfølgelig med mye bedre vilkår. Uttalte at det var viktig for han at Viking fikk godt betalt, og at en klubb som ville ha han skulle liksom vise at de ville ha han med å betale nok for han. Har stått lojalt og vært veldig lojal i sine uttalelser gjennom hele sommeren. Det var jo en overgangssaga der. Det kom bud fra Midtjylland mellom 35 og 45 millioner et eller annet sted. Gode økonomiske betingelser for han. Viking sa nei, og han synes det var greit. De satsa det han har sagt etterpå, at de satsa sammen. Would you be motivated to spending the fall in Stavanger? I would be if anything doesn't happen. Like I said, I will never push for it, and if it's not the right thing for me and for the club. So I'm comfortable here, I like it here, and I think still we can develop even more. Og så er jo dette som alltid er sånn problem da, for hva har blitt lovt, og hva er bare sånn der, hvordan man skal tolke ting som har blitt sagt. For Brekalo har en forståelse av at Viking har lovt at han skulle bli solgt i vinter, uansett. Det er jo ingen, det er ikke lov i Norge med sånne klausuler i sånne kontrakter, sånn at dette har jo vært problem for Viking i både Berisha-saken og Bell-saken, der han har liksom lovt ting. Og Brekalo-fans på Twitter spør jo hvem brøt løftet, Brekalo eller klubbledelsen. Og hvis klubbledelsen har sagt at vi lover at vi skal selge deg uansett, så har de brutt et løfte. Jeg kan ikke si at Brekalo har brutt noe løfte, men det er jo litt illojalt å gå ut sånn som man har gjort, for det har vært mye nå i vinter.